President. Justisministeren uttalte til Dagbladet den 22. juli 2010 at politiet bør nedprioritere flere politioppgaver, blant annet de mindre narkotikasakene, tigging, prostitusjon og utelivsvold. Nylig så vi at Arbeiderpartiets byrådslederkandidat i Oslo vil ha nulltoleranse mot narkotikasalg, ifølge vg.no den 3. februar 2011. Lokalpolitikere er altså enig i Høyres politikk på dette området. Hva er regjeringens politikk når det gjelder å stanse narkotikaomsetning, og vil man endre politiets prioritering av innsats på dette området? Statsråd Faremo. Ja, president. Jeg kan forsikre om at jeg ikke ser noe problematisk i at Høyre er enig i det synet på narkotikapolitikken som Arbeiderpartiets byrådslederkandidat i Oslo har gitt uttrykk for. Og regjeringen står for en restriktiv og helhetlig rusmiddelpolitikk. Bekjempelse av narkotikakriminalitet i alle former er en viktig del av denne politikken der politiet har prioriterte oppgaver. Politiet skal sammen med andre nasjonale instanser rette innsatsen mot hele narkotikakjeden, fra dyrking og produksjon, smugling og illegal distribusjon via illegale nettverk til besittelse, småsalg og misbruk. For å kunne redusere tilførsel av narkotika på det norske illegale markedet er det viktig at politiet har en konsentrert innsats for å avdekke og ta omsettere og bakmenn. I en slik sammenheng skal politiet nettopp opprioritere innsatsen mot narkotika, noe også justisministeren understreket i debatten etter oppslaget som representanten Werp henviser til. Denne innsatsen skal gjøres i sammenheng med annen innsats mot organiserte former for kriminalitet, fordi den organiserte kriminaliteten er pulsåren i den illegale narkotikaomsetningen. De som omsetter mindre kvanta til misbrukerne, er en del av denne organiserte kriminaliteten. Og etter min oppfatning så er det ikke noen uenighet mellom synspunktene til regjeringen og Arbeiderpartiets byrådslederkandidat i Oslo, slik representanten Werp synes å forutsette i sitt spørsmål. Det må likevel være lov å tenke i nye baner på dette området og lete etter nye spor som kan føre fram til at samfunnets samlede innsats mot narkotika blir mer effektiv. Og regjeringen oppnevnte Stoltenberg-utvalget i 2009. Utvalget avga sin rapport om narkotika i fjor med flere spennende forslag. Rapporten har også vært på høring, og regjeringen vil vurdere forslagene på bakgrunn av høringsuttalelsene. Som et særskilt tiltak i denne sammenhengen har Justisdepartementet i samarbeid med Helse- og omsorgsdepartementet nedsatt en arbeidsgruppe for å utrede behovet for alternative reaksjonsformer ved besittelse og bruk av mindre kvanta narkotika. Målet må være å styrke mulighetene for å forebygge rusmiddelmisbruk og øke hjelpen til dem som har utviklet et misbruk. Dette skal flere instanser gjøre i samarbeid, og politiet er en av dem. Jeg ser det derfor ikke slik at politiets prioriteringer endres. Tvert imot, ved å styrke politiets innsats mot illegalt salg og omsetning, og intensivere andre instansers arbeid for å forebygge rusmiddelmisbruk og hjelpe misbrukerne, så betyr dette også en opprioritering av innsatsen mot narkotikaomsetningen. Representanten Werp til oppfølging. Ja, president, jeg takker for svaret. Det dette dreier seg om, er jo å skape trygghet i nærmiljøet, hvor det som dessverre i visse nærmiljøer er blitt en dagligdags hendelse, at man møter selgere av, og for så vidt også misbrukere, men i denne omgang er fokuset på selgerne av narkotika på gatenivå. Høyre har i lang tid og gjennom mange forslag fremmet tiltak for en nulltoleranse på dette området. Svaret er i den sammenhengen avklarende ved at man både fra regjeringen og fra Arbeiderpartiets lokale kandidater gir det samme budskap, og at vi sånn sett har et grunnlag for å finne felles løsninger forhåpentligvis. Et oppfølgingsspørsmål vil derfor være i forbindelse med noen av de tiltakene Høyre tidligere har foreslått som går på samarbeidet mellom kommune og politi, og å gi muligheter i politivedtektene, for eksempel til bortvisning, om det er et tiltak som regjeringen kan se på nytt. Statsråd Faremo. Kampen mot narkotika, krever tiltak på ulike nivåer, og jeg er veldig glad for det tette samarbeidet som har utviklet seg mellom politiet og kommunale myndigheter gjennom årene.
og hvordan vi sammen kan sikre at innsatsen mot narkotika blir så effektiv som mulig, viktig å gå grundig gjennom. For meg så handler ikke dette om et enten-eller. Det viktig at dette arbeidet både prioriteres fra politiets side og fra øvrige offentlige myndigheter. Uten at jeg kjenner til konkrete forslag om endringer i kommunale vedtekter, så jeg sikker på at dette også tiltak som vurderes i dette etablerte samarbeidet mellom politi og kommunale myndigheter, som også finner sted her i Oslo. Representanten Werp til tilleggsspørsmål. Ja, takk, president. Byrådet i Oslo har i aller høyeste grad en aktiv holdning til dette, og sett fra Høyres side så ønsker vi i samarbeid med lokale folkevalgte å legge til rette for en samfunnsutvikling som gjør at narkotika ikke har noen plass. Og da det spørsmål til statsråden: hvilke virkemidler ser statsråden for seg som kommunene ikke har i dag, som de bør ha, for nettopp å styrke innsatsen og det forebyggende arbeidet mot narkotikamisbruk og salg, åpenlyst salg på gatenivå i Oslo og andre steder? Statsråd Faremo. Ja, president. Det skjer mange interessante ting på dette området, ikke minst her i Oslo, og hvor politimesteren i Oslo har utviklet en egen strategiplan rettet inn mot åpne bruker- og omsetningssteder for narkotika i Oslo, og hvor det også i samarbeidsrådet, eller altså i politirådet i Oslo, har derfor blitt rettet oppmerksomhet inn mot blant annet dette. Og jeg tror ulike tiltak rettet inn mot disse åpne omsetningsstedene viktige signaler, både om at kommune og heller ikke politiet og samfunnet kan tolerere denne virksomheten. Og så må dette ses i sammenheng også med det forsterkede samarbeidet som gjøres med Kripos, med tollvesenet, med andre offentlige instanser som sentrale i det viktige arbeidet med å bekjempe kriminalitet og bekjempe narkotika.